ut i løypa her, så har vi et kryss hvor det står home, og home betyr hjem, og det her er hjemmet vårt. Nå er ikke tidene det aller viktigste her. Kasper, hva skal du nå? Jeg skal kjøre 800 meter. Nei. Er du, regnes du som barn? Nei, hun der. Og det er valpeløp. Har du det gøy? Ja. Du har det gøy, det har jeg også. Nå har vi det gøy sammen da. Lykke til. Takk. Du som har kjøpt slede, 6-spann, 4-spann, 3-spann, altså de tre første, Ronja, Ursula og Victor, startet opp. Og jeg sa at vi skulle bruke 2 minutter. Jeg er helt sikker på at dere får nok julemusikk ellers i jula, så da prater jeg. Det er mye større spenn av saken. Du er rå! Lykke, vi har ventet på deg! Åh, vi vet hvor bekymret du var, men det her har jo gått kjempebra! Lykke og Benedikte! Vi har hatt en utrolig kult i dag. Det er magisk på det her fjellet som heter Hedmarksvidda. Helt rått, og det er fullt av nisser, det er fullt av reiser, det er fullt av moro, det er fullt av sånne nisser. Kom nissen, skal vi ta en trall? Hei! Det er så bra, Kjetil! Det er gøy! Når pappa er i nisselød, da er det gøy. Det er hopp for alle! Da er det hopp for alle! Ho, ho, ho! Og løpene var kjempebra. Ja, de var helt... Det vet du jo. Ja. Ærlig.